allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. Och fader, den svenska min blev bara värre och värre. Idag så ska jag ha ända en video i samarbete med Norvegia. Och det här blir en sista, det här blir en andra av två videor i samarbete med Norvegia. Osten, den osten alla har i kjøleskap. Hvis ikke så känner jag inte dig. Ja, jag vet att på en måte förra gången jag lagde den här videon så syns folk att det blev väldigt sån köpete och sån där du säljer dig själv för Norvegia. Ja, så dere som nå ser at denne videoen i samarbeid med Norvegia tenker åh, Amalie har kjøpt seg selv. Amalie bare gjør det her for penger. Så klikter du ut, for det ikke det du gjør, ok? I dag, forresten da, hvertfall, vi må komme oss til kjøkkenet klar, ferdig, og... Oi, det var sikkert feil, det. I dag så skal jeg lage toast med forskjellige redskaper, og så skal vi finne ut hvem redskap som den beste til å lage toast med. Så vi har da toastmaskinen, som jeg allerede har gjort, så den kommer jeg ikke til å bruke i dag. Og så har jeg visst stekpanne, som jeg tenkte å bruke, vaffeljern, ovnen, og det vel det. Vi skal gå gjennom tre ting, hvis ikke så kommer jeg til noe med. Så, det du trenger da, for å lage en toast, det nå må jeg finne osten min. Norvegia-ost, vet du hva? Det så krisen her, for at jeg liksom ikke ta den osten jeg skal filme i dag. Du har hele plassen. Så man ser egentlig ikke hvordan ost men det Norvegia-ost. Står det. Ser det står Norvegia. Så trenger du ketchup. Du trenger krydder. Og så trenger du smør. Så nå skal jeg lage tre toaster. Bare sånn. Lage den her. Og så skal jeg legge de da først i stekepanna. Og så skal jeg se hvordan den blir. Og så tar jeg en i varmeovnen. Og så tar jeg en i vaffeljernet. Da det egentlig bare å fylle og jobbe. Så her har vi da tre toast som er klare til å bli supergode. Jeg har prøvd å lage toast i vaffeljern før, og det funker veldig bra. Det var lenge før jeg på en måte fikk meg toastjern. Nå skal vi bare putte det i. Men nå skal vi ta toast i stekepannen. Så jeg med smør. Ok, så jeg har faktisk aldri laget toast i stekepannen før. Men... Var det ikke? Nei, vi lagde ost og smør i skam. Herregud, ja, ja. Nå må jeg bare gå og lete og se om jeg finner noe vaffelig, ja. For hvis ikke jeg finner det, så finner jeg en annen ting å gjøre. Det blir litt krise. Men jeg ser jo med en gang, og det her blir jo ikke som en toast. Smørbrød, hva faller fra hverandre? Smørret er litt sånn rart. Ja. Så som dere ser, så blir osten sånn svett, om man kan si det sånn, i stekpanna. Men på en måte blir ikke... Hva skite? Så da har jeg mitt crappy ass vaffeljern her. Og det her tror jeg funker veldig bra. Så hoppet min, og så putter vi toasten 1, 2, og ja. Dette blir det vanskelige. Jeg må slå hånden igjen den. Da er den klar. Nå ser den litt bedre ut, egentlig. Da er det bare å vente på den. Så ser vi det når jeg har lagt på rista, da, så jeg er litt redd. Det begynner å brenne her, men det går nok bra. Nå er toasten, nei, vaffeltoasten ferdig. Og så steker på den og toasten ferdig. Og vi må se på. Her er den. Den ser, altså jeg har spist den mange ganger før, for at før jeg fikk toasteren så brukte jeg vaffeljern, og det var ikke mamma særlig fornøyd med. Og så er det i stekepanna. Den er veldig sånn bløt inni. Ikke, altså den her flatere, den her mer sånn tjukk og ja. Men osten ser fantastisk ut. Nå er den på å koste seg der, så jeg gir den sånn 10 minutter, 5-10 minutter til, og så smaker vi på alle sammen. Det er først da en, den er i stekepanna, vaffeljern, og så i stekeommen. Så nå er det egentlig bare smak på det her. Så da er det på tide å smake på hva som blir den beste toasten. Jeg er ganske sikker på at det blir vaffeltoast. Men som sagt, så liker jeg når det blir glemt sammen. Og så bare, og så blir det sånn, vi starter med den. Den var i stekepanna. Det smakte litt cheeseburger. Jeg tror brødet liksom er sånn brent og godt, og ketchup er sånn inni, ikke sant? Jeg likte at den var veldig brent. Legger osten seg fast inni brødet, så blir det sånn... nam. Dette blir da toast... Nei, vaffeltoasten, som ser god ut. Ok. Jeg har smakt den nødvendig, for det var litt vaffel igjen i vaffelene. Men jeg synes den er litt sånn søt. Jeg synes den her er så god, for at osten blir sånn... Den bare legger seg ut, og så bare stivner den helt, og så blir den bare sånn. Ok, så er det siste. Den her er ondspakt. Ok, la oss starte.
Det smaker ut også, men osten er svett inni. Men, ok, nå har jeg smakt litt på alle disse. Jeg er ganske sikker på hvem vinneren ble. Jeg kan snakke litt om hver gang. Den siste her, den i ommen. Svettost. Den fikk på en måte ikke blitt presset ned ordentlig og fått liksom ordentlig sånn varm i osten. Og brødet var litt irriterende egentlig. Bare for toasten. Den ble jeg bare forelsket å se på, for jeg synes det er så vakkert å se en toast lignet på en vaffel. Og så har vi stekeplate-toasten. Og den var faktisk forbausende god. Den smakte litt som cheeseburger-aktig, jeg vet ikke hvorfor. Jeg likte at brødet var brent. Det står egentlig mellom disse to. Herregud, kåring av toast, når ble den greia? Og det blir nok vaffel-toasten. Jeg foretrekker nesten vaffel-toasten framfor vanlig toast-jern. Så som sagt, tidligere, digitoast på 1, 2, 3, kjempeenkelt. Bra å lage til skolen, bra å lage når du er sulten. Jeg personlig får mye mer lyst på frokost. Jeg tenker, toast. Så, det var en veldig viktig ting jeg glemte å si. Og det er det at Norvegia har en snap. Det er liksom en sånn snap-linse. Den er veldig, veldig, veldig kul. Du kan liksom adde den og bruke den. Den er sinnssykt fett. Så nå så skal jeg vise dere hvordan jeg bruker den. Så jeg setter inn den koden her, hvordan man får den, og så... Og så ser jeg, jeg må filme. Sånn! Så det du gjør, det er egentlig bare å skanne den skanneren som jeg har satt opp. Og så får du den linsa, eller det filtret da. Så det er sykt kult, så... Anbefaler alle å gjøre det, den er veldig, veldig, veldig søt! Og la oss si tusen takk for at du så på denne videoen, og gi en thumbs up hvis du likte den. Og så snakkes vi i en annen video. Ha det!